snakke så utrolig masse. Nå det tid på en økt. Nå skal vi lage en økt som heter Funky Filthy 50. Det vil si vi skal gjøre 10 øvelser, bruke hele kroppen, og vi skal altså ha 50 reps på hver. Det vil si 500 reps, så fort du kan. Så det viktig å notere ned den tiden du bruker, for neste uke skal du gjøre det litt raskere. Okay. Oppvarmingen anbefaler jeg å ta 5 repetisjoner per øvelse i rolig tempo. Da blir kroppen, du forteller kroppen hva du skal gjøre, og kroppen blir klar for action. All right? Love you guys.